Da benytter jeg anledningen til å ønske velkommen til denne faglige frokosten, som den første i 2022, og den tredje faglige frokosten som vi i FIX arrangerer her i Linken, som altså et veldig fint rom på Universitetsbiblioteket. Vi hadde forrige faglige frokost sånn om lag en uke før det hele lukket ned, og i dag synes vi at det var forsvarlig å ha en faglig frokost i dette rom igjen, og det da også avklart med fakultetsdirektøren på UV-fakultetet. Så det også sagt, men da vil jeg også samtidig selvfølgelig si at dere alle nå så trent på å oppføre dere i sammenhenger, at dere selvfølgelig gjør slik dere skal når vi i dette rommet, og jeg tror at vi har godt med plass, og vi teller vel 25 stykker her. Det et spennende program, og det ble kanskje enda mer spennende tidspunkt enn det vi hadde sett for oss når vi nå skal se på det som dagens program. Vi gjorde en liten justering i går. Jeg har en kort innledning, og den skal være ganske kort, og det dette dere hører nå. Og deretter så skal vi ha altså tre innlegg om fornying av eksamen i skolen. Og bare for å understreke det, det altså ikke en faglig frokost om vi skal ha eksamen i skolen eller ikke. Det blir en presskonferanse om klokka 9, og da legger vi inn en liten pause slik at vi nettopp kan sjekke hva de sier og ha en liten small talk, mens vi da på behørig og forsvarlig vis henter oss et rundstykke og eventuelt litt kaffe til, før vi får det siste innlegget, og så en paneldebatt fra 9.30 til 10. Vi lever i en spesiell tid. Pandemien har satt sitt preg på samfunnet i sin helhet, ikke minst i skolen. Alle elever, lærere og skoleledere og foreldre har, i større eller mindre grad, snart hatt 2 år unntakstilstand som har kommet og gått. Og til våren står vi antagelig foran den tredje runden med avlyste eksamener på tiende trinn og i videregående. Nei. Sist november, som Øystein sa, så tok jeg kontakt med han og Bjørn og lurte på om vi ikke skulle lage en såkalt fiksuke om eksamen. Det var opplagt at en ny debatt om avlysning av eksamen ville komme utover vinteren, og jeg gjettet på at den avklaringen kanskje kunne komme i februar. Det traff ganske bra. At UDIRs anbefaling om å avlyse eksamen blir fulgt er jeg dugelig sikker på når det skal annonseres på pressekonferanse nå klokka 9. Og i hvert fall når det gjelder sentralt gitt eksamen. I sist ukes episode av podcasten Læring, som gis ut av UF-fakultetet, så forsøkte jeg å illustrere hvorfor det problematisk å gjennomføre sentralt gitt eksamen nå. I en periode i fjor, så fjor vår, rømte jeg til Universitetet i Agder, som jeg har permisjon fra, og der i Kristiansand ble avlysningen av eksamen på den tiden møtt med forundring av flere. Vi opplevde ikke at opplæringstilbudet var så mye dårligere enn normalt. Det var en slående kontrast til hvordan det har vært i Oslo, som fungerende rektor ved Bjørnholt videregående skole, Marianne Tangen Bråten, fortalte om i den samme podcasten. Sentralt ditt eksamen gir ikke rom for å ta høyde for opplæringssituasjonen til elevene, slik muntlig eksamen og standpunkt vurderingen gjør. Når UDIR skulle utrede og anbefale om eksamen skulle avlyses i vår også, så skrev de 2 streker under svaret. Og nå får vi en tidlig avklaring. Det tror jeg er viktig for å gi elever, lærere og skoleledere forutsigbarhet. Men det gir også noen muligheter til å se litt forbi pandemien, og det målet vårt her i dag. Som Øystein sa, så satt jeg i denne eksamensgruppa sammen med faktisk alle innlederne til dagens faglige frokost. Vi opplevde at våre anbefalinger druknet bort i pandemien og eksamensavlysninger. Nå vil vi ta eksamen og fornying av eksamen tilbake. Så vet jeg at Sissel vil være litt uenig med meg at det har druknet bort, da, men i hvert fall i den offentlige diskursen så synes jeg dette har vi i hvert fall ikke fått se i praksis. Jeg må takke særlig Kjersti, som ikke kunne være i dag, for hjelp til å få satt dette på dagsorden, både med podcast sist uke, et glimrende webinar som Bjørn ledet på mandag, og nå denne faglige frokosten som jeg har ansvar for innholdet. Og da jeg foreslo denne fiksuka, da, så kunne, og at den skulle se litt forbi pandemien, det var altså i november, så var det med en optimistisk lød. Grensen, etter USA, hadde åpnet bare en ukes tid tidligere,
og endelig skulle jeg få dratt til amerikanske universiteter og gjøre arkivundersøkelser knyttet til framveksten av tester og eksamensordninger i Norden, som er det jeg jobber med da, i mitt postdoktorprosjekt. Jeg skulle være 6 uker i San Francisco, Chicago og Illinois på universiteter der. Så kom omikron. Stanford stengte ned. Jeg plukket opp korona i romhjula, og det ødela nesten alt sammen. Jeg føler likevel at jeg har lite å klage på i forhold til lærere og skoleledere som har stått i det i snart 2 år. I og med at jeg forsker på de litt større kulturelle og historiske linjene knyttet til vurdering, testing og eksaminering i et nordisk og komparativt perspektiv, tillater jeg meg i denne korte innledningen å gjøre en enkel sammenligning mellom Norge og USA. Både skolen og vurderingsordningene på den ene siden, og samfunnet som helhet har et fellestrekk som springer en i øynene. I Norge har vi tillit til hverandre. Vi takler pandemien på en relativt bra måte fordi vi stoler på myndighetene og fagfolkene. Og på samme måte er det i skolen, sånn jeg opplever det, lærerne og lærernes karaktervurderinger har usedvanlig høy tillit. Det ser vi av hvordan vurderingssystemet er organisert, med den store vekten på standpunktkarakterer, også hvordan eksamen fungerer i et samspill med standpunkt. Dette er et godt utgangspunkt. Der amerikanske lærere oppfatter eksterne vurderinger som en urimelig kontroll, så omfavnes eksamenssystemet av svært mange lærere i Norge. Og jeg vet Tine kommer til å si en del om hvordan profesjonsperspektivene på eksamen. Det er helt sikkert noe Sissel er opptatt i sitt innlegg også. Som leder av eksamensgruppa så rettet Sigrid oppmerksomheten på en rekke utfordringer knyttet til eksamens validitet og reliabilitet. Og dette vet jeg UDIR jobber mye med. Og jeg håper vi kan få gode diskusjoner i dag om hvordan vi både kan styrke eksamensordningen ut fra helt nødvendige validitet- og reliabilitetskriterier, samtidig som vi forsøker å se på nye eksamensformer. Mange lærere, skoleledere og lærerutdannere vi har snakket med i forbindelse med prosjekter jeg jobber med i skolen nå, har etterlyst endringer av eksamensformene. Ellers er det ikke mulig å gjennomføre fagfornyelsen, har jeg blitt fortalt. Når eksamen nå blir avlyst igjen, og avklaringen kommer så tidlig i vårhalvåret, så har vi en gyllen mulighet til å bruke denne fortvilte pandemisituasjonen til noe positivt. Man kan for eksempel gjennomføre noe som ligner på eksamen, i betydningen sentralt utarbeidet prøver, som en del av standpunktvurderingen. Og man må vel kunne benytte seg av UDIRs IKT-systemer for fellessensur til å støtte opp om et sterkere tolkningsfellesskap på tvers av skoler, selv om det ikke blir en karakter, eksamenskarakter på vitnemålet. Jeg vil rette oppmerksomheten på 2 forslag fra eksamensgruppa. Og disse her, det bør vurderes å åpne opp for å ta i bruk en lengre forberedelsestid enn i dag i fag der det er faglig begrunnet, og å innhente erfaringer fra tverrfaglige eksamener i VG2 på de yrkesfaglige utdanningsprogrammene og fra UH-sektoren, og vurdere utprøving av tverrfaglige eksamen både i grunnskolen og videregående opplæring. Alt dette er mulig å gjøre innenfor standpunktordningen, men med en sentral koordinering. Og så tillater jeg meg, siden jeg er på vei inn i 40-årskrisa, å være litt nostalgisk. Så jeg tar frem et forslag jeg hadde i denne boken her, fra 2007, om nettopp et system for hvordan man kan styrke tolkningsfellesskapet i standpunktvurderingen, gjennom å bruke fellessensurordningen, da, men innenfor standpunkt. Jeg bare slår på side 235-237, så har du 1 forslag. Når vi dropper eksamen, så vinner vi både i UDIR, hos lærere og skoleledere, og ikke minst hos elevene, mye tid. Den ressursen bør brukes på å styrke standpunktvurderingsordningen denne våren, og vinne erfaringer med noen nye prøveformer som senere kan komme til anvendelse som eksamen. Mitt utgangspunkt i dag er at dersom sluttvurderinger skal gi gyldig informasjon om kompetansen til eleven,
da må eksamen faktisk oppfylle de vanlige kvalitetskravene som gjelder til alle prøvene, og det er, den skal prøve det han skal. Og i vårt kontekst betyr det fagfornyelsens kompetansemål. Den skal være pålitelig, det betyr den skal, tilfelligheter skal ikke påvirke resultatet. Og den skal være fair. Det betyr at ingen gruppe skal ha fordeler sammenlignet med andre på grunn av oppgaveformatet, for eksempel, eller oppgaveinnholdet. Men jeg ønsker også å peke på at fra et målingsperspektiv er det viktig å huske at eksamen bare er 20% av sluttvurderingen. Så det betyr at vi også må snakke om standpunkt. Og så kanskje det mest undervurderte poenget i hele diskusjonen. Sluttvurderingen skal jo dokumenteres og oppsummeres til slutt. Det betyr faktisk at vi også må snakke om vitnemålet. Så, men hva betyr det egentlig å ha bra validitet? Hvis dere tenker på kompetansemål i et fag, da har jeg prøvd å visualisere det ved det hvite feltet øverst til høyre. Og da alle oppgaver dekker feltet så godt som mulig. Men vi vet fra forskning at vi har to typiske risikoer når det gjelder eksamen. Det første er at kompetanse er et utrolig komplekst begrep. Og da hender det ganske ofte at oppgaver bare dekker en del av begrepet. Og så finnes det eksamener med bare få oppgaver, og da skjer det noen ganger at særlig den store oppgaven treffer ikke helt. På webinaret på mandag kom det noen anmerkninger fra feltet, der de sa at noen ganger er det uforutsigbar hva som kommer opp, eller det var til og med snakk om en genre race. Så fra et målingsperspektiv finnes det to veldig gode tiltak for å sikre validitet. Og det første er å utvikle et rammeverk som klart og tydelig definerer hva som skal prøves i eksamen. Jeg har lest meg opp litt om det nå, som skjer nå i fagfornyelsen, og jeg har hørt at for eksempel engelsk eksamen skal få flere munnlige og skriftlige tekster, der det skal prøves lytting og leseferdighet, og så i tillegg en lang oppgave med friskriving. Jeg synes fra et målingsperspektiv høres det ut som en veldig smart løsning. Men så er det viktig også å kvalitetssikre at elevene faktisk tolker oppgaver på samme måte som de som har utviklet de oppgavene. Så da også å pilotere det i forkant, det er et godt grep. Vi vet at eksamen sliter litt med pålitelighet. Vi har ganske lav reliabilitet, pålitelighet på noen av eksamene. Så at noen ganger setter en sensor en treer, og en annen setter en ene eller en femmer. Men også da finnes det faktisk muligheter. Og et tiltak er å øke den informasjonen man får ut av en eksamen. Det kan man gjøre gjennom å øke antall oppgaver, eller antall vurderingskriterier, eller også antall sensorer. Men jeg ønsker å peke på en ting som vi har veldig god erfaring med fra UH-sektoren, og det er at sensorene får automatisk tilbakemelding om deres tendens. Ligger de strengere, eller ligger de på samme linje med andre? Så, og det er viktig, det hjelper ikke dette kullet da noe gikk gale. Men man lærer over tid å utvikle en felles forståelse. Men jeg sa jo at vi også må snakke om standpunkt. Og da er det bare sånn at forskning viser ganske tydelig at standpunkt sliter litt med kvaliteten. Det finnes veldig mange grunner for det. Ulike syn på faget eller normrelatert karaktersetting. Og Sverre snakket allerede om tolkningsfellesskapet, og det er akkurat det vi finner i forskning fra målingsperspektivet, at det er det som kan hjelpe med å utvikle over tid. Det vil ta noen år, ok, men å utvikle en felles forståelse, og digitale verktøy kommer til å hjelpe mye med et sånt tiltak. Og til slutt ønsker jeg å peker på det jeg synes blir diskutert alt for lite i denne sammenhengen, at vitnemålet oppsummerer
alle de enkeltkarakterene, og må derfor faktisk også møte de kvalitetskriteriene vi setter til eksamen og standpunkt. Og da vet vi at trekkordninger ikke gir helt samme sjansen til å vise kompetansen til alle eleverne. Det er et viktig krav at samme karakteren bør gjenspeile samme kompetansenivå, og det gjelder i to hensyn som er veldig viktige her i Norge. Så vi har fag der det finnes kurs på ulike nivåer, men karakteren går inn på samme, i vitnemålet på samme måte. Og så har fag veldig ulike muligheter å oppnå, la oss si en femmer eller en sekser. Så det er ikke helt logisk hvorfor det skal være vanskeligere å oppnå veldig gode karakterer i et fag sammenlignet med andre. Så må man diskutere fordeling av fag, fordi et gjennomsnitt bruker jo alle karakterene som er på vitnemålet. Og siste poenget, jeg var veldig for overrasket da jeg kom til Norge, at det er faktisk et krav at alle, absolutt alle fag og eksamener må være bestått for å få utdelt vitnemålet. Det er fra et målingsperspektiv veldig uheldig, fordi der blir jo et eneste svagt resultat avgjørende om du får vitnemålet eller ei. Og det kan være relatert til målingsfeil bare. Så for å oppsummere, vi må ta hele greia, hele pakka, og diskutere ikke bare eksamen, men også standpunkt og vitnemålet for å få gyldig informasjon. Og så har jeg kommet med noen råd om hva vi har lært fra vår forskning på målingsfeltet, som jeg håper hjelper med i denne diskusjonen. Tusen takk. Takk for at jeg får komme. Det er veldig hyggelig å få lov å komme til et annet universitet og få snakke litt på UiO. Det synes vi er stas. Ja, profesjonsperspektiv betyr jo egentlig at jeg har lånt stemmer fra profesjonen, og så har jeg fortolket det i de arbeidene jeg har gjort sammen med mange kollegaer i forskning om standpunkt, særlig over tid. Det betyr at perspektivet på eksamen som jeg skal snakke om nå, det kommer faktisk gjennom fortellinger om standpunkt. Og det er helt viktig. Og derfor er jeg så glad for det du pekte på i avslutningen din her, Sigrid. Altså, standpunkt til eksamen, det må ses på sammen. Og eksamen setter standard. Eksamen innvirker på skolers praksiser i undervisning og vurdering fra 8. til 10. og i videregående opplæring. Og jeg vil presisere at det virker inn allerede fra 8. trinn. Eksamen er en del av styringen av skolen på skoleledernivå, på lokalt, kommunalt nivå og fra nasjonalt nivå. Det er et styringsvirkemiddel, og det må vi også ha med oss når vi snakker om dette. Lærere beskriver eksamen som del av faget, og også utenfor faget, som en ytre kontroll, men også som kvalitetssikring. Det innebærer tidspress, men i senere tid også i stadig økende grad et kompetansepress, som senest ble løftet fram på webinaret på mandag. Lærere opplever en dobbelt standard i form av den kompetansen de skal dekke innenfor undervisningen sin, men også i form av hvordan eksamen presser på, og hvordan de skal rekke alt sammen. Det er nye takter, nye stemmer i løpet av det materialet som vi har sett på. Eksamen viser hva som er viktigst i faget, sier de. Det som er viktigst i faget. Det er et tankekors, absolutt med tanke på det Sigrid og Sverre har sagt tidligere i dag, om eksamens rolle for eksempel på vitnemålet. Som du ser, så står jeg på mange studier. Vi har snakket med over 100 lærere over en periode av 10 år. Og det er lærere både i ungdomsskolen, i videregående og i ulike fag. Og de sier at eksamen blir siktepunktet. Lærere beskriver eksamen som en del av faget, og utenfor faget som en ytre kontroll, som jeg nevnte. Og det går også opp til tidspress og kompetansepress. Og særlig nevnes UDIRs eksamen-eksempeloppgaver som en helt vesentlig del av standpunktvurderingen. Altså, de er til stede i undervisningen, og som en del av prøvingen, og som en del av grunnlaget for standpunkt. Og her tenker jeg det er noen bein som går litt inn i hverandre. Det er noe rart her, ikke minst måleteknisk, tenker jeg. Fagsamtaler har vi hørt mer av i det siste, de senere årene. Og når vi har vært og snakket med lærere om dette, men også observert, så ser vi at dette er nesten rene kopier av muntlig eksamen. Muntlig eksamen er modellering av fagsamtaler i flere fag.
Vi snakker om prøveeksamen og prøvemuntlig. Og så sier de, alle lærere bør få sensorskolering. Det sier de. Vi roper det ut, og det har de gjort lenge. Hvis vi da går inn i klasserommet, for nå har jeg henvist stort sett til intervjumaterialet, hvis vi går inn i klasserommet, så har vi sittet og sett i mange klasserom, 2018, dette er ungdomsskolen, må jeg da få presisere. Og her sier lærerne, eller ser vi at lærerne bruker eksamen i klasserommet som begrunnelse for å få elevene til å følge godt med. Eller arbeide spesielt med tema, eller for å få elevenes oppmerksomhet når det er uro. Dette er direkte sitat fra våre filmer, de tre sitatene som jeg har valgt ut der, og det blir brukt på alle trinn. Dette får dere på eksamen, garantert. Dette er sånn som er viktig på eksamen. Nå bør dere følge med. Dette er viktig på eksamen. Når vi følger opp dette med intervjuer, så sier de også at de har et fokus på å forberede elevene på eksamensformene fra tidlig på 8. trinn. Så det er absolutt i stedet i undervisningen, planleggingen, i lærernes vurderinger av hva som er viktig å formidle til elevene. Og dermed også i elevenes hoder allerede fra 8. trinn. Bilder som gjerne blir brukt på eksamens rolle inn i skolen er jo gjerne halen som logrer hunden, eller backwash-effekt, begge disse ble brukt på webinaret tidligere uken, og også begrepet skjult læreplan. Så eksamen i vår dagligtale er noe utenfor skolen, og utenfra profesjonen, som er en slags kraft som logrer inn, vasker tilbake, den er skjult, underliggende, hemmelig og gjerne litt mytisk. Det er sånn vi snakker om det, og skriver om det. Men, jeg er ikke så sikker på at det er sånn. Utifra de studiene vi har gjort, så mener jeg at det er helt legitimt og relevant i dag å snakke om eksamens innvirkning på skolens innhold, undervisning og vurdering. Altså det er noe vi gjør, og det er noe av grunnen til at vi står her i dag, og at jeg kan si det jeg kan si uten at dere blir kjempesjokkerte. Det er i kontrast til hvordan vi snakket om nasjonale prøver, der teach to the test var et svært og kontroversielt tema. Kanskje ikke så mye nå lenger. Men vi snakker ikke om teach to the test når det gjelder eksamen. I hvert fall ikke i debatter offentlighet hver gang har klart å følge med på. Så eksamen har en integrert plass i undervisningen, innholdsmessig og gjennom eksamensveiledninger, eksempeloppgaver og prøvemuntlig. Og de har det for standpunkt. Så jeg vil påstå da at eksamen har kommet tettere på skolens indre aktiviteter, gjennom mer åpenhet, som jeg tenker er bra, men også knyttet til en økt oppmerksomhet på vurdering og elevresultater. For mange lærere så er også eksamen noe å kalibrere egen karaktersetting opp mot. Så, utifra disse perspektivene som da jeg mener kan reflektere noe av hvordan profesjonen forholder seg til, tenker om og snakker om eksamen i sitt arbeid i skolen, så handler denne diskusjonen nå om fornyelse av eksamen egentlig knyttet til ny læreplan. Altså ny læreplan betyr ny eksamen. Slik har vi ikke tenkt om tidligere reformer og nye læreplaner. Da sto det helt stille. Så jeg synes det er interessant at dette skjer nå. Og det er jo høyst påkrevd. Og det har jo vokst fram over denne tiden. Det er jo et press som har økt, men det er vanskelig å endre på eksamen. Det er litt skummelt, og det er særlig politisk problematisk å skifte dette vi mener vi tror så sterkt på. Det vi kan holde oss fast i, som vi tenker kanskje er objektivt. Det er jo dette får vi diskutere. Ikke sant? Så, når vi nå vet at eksamen innvirker på undervisningen, så er det også et spørsmål hvor tett skal eksamen være på undervisningen i skolen? Hvor tett på skal eksamen være fra 8. trinn? Jeg mener det er et spørsmål som vi må diskutere videre til tross for eksamensgruppas arbeid. Formålet med eksamen ligger jo da tett opp i denne diskusjonen, og eksamensgruppa har diskutert formål og også beskrevet et formål. Jeg mener at denne diskusjonen burde ha gått enda lenger. Fordi har vi eksamen for seleksjon og rangering for opptak til høyere utdanning, så legger det bestemte premisser til grunn. Og særlig kanskje av strenge måltekniske krav. Det er veldig viktig at dette blir rettferdig, for eksempel, og det er viktig at det blir valid og reliabelt. Men vi snakker også om eksamen for kompetanseutvikling og kvalitetssikring av læreres arbeid med vurdering. Og da snakker vi kanskje om et litt annet formål. Og kan vi gjøre begge de to tingene i en pakke? Standpunkt
Og eksamen, vil jeg hevde, to ulike ting. Som måler ulike ting på ulike måter. Og jeg vil fortsatt hevde at vi snakker om epler og pærer. Og det betyr for meg at vi kan ikke kvalitetssikre eksamen med standpunkt. Eller vi kan ikke kvalitetssikre standpunkt med eksamen. Altså, hverken den ene veien eller den andre veien. Kvalitetssikring av standpunkt må skje på standpunkt. Praksisen omkring standpunktvurderingens egne premisser. Og ankret i profesjonens arbeid. Og jeg vil understreke at profesjonen har et tolkningsfellesskap allerede. Det finnes studier som viser og tyder på at det finnes trygge rammer og en del praksiser knyttet til dette med å dele og utveksle ideer om hva som en god karakter på tvers av både skoler og klasser og mellom lærere. Det finnes praksis å ta tak i. Så det siste punktet mitt, kompetanseutvikling og lærerutdanning. Jeg mener at det viktig for kvaliteten i norsk skole at profesjonen fortsatt har eierskap til standpunktvurderingen. Vi må ikke ta den fra lærerne. Og med det tenker jeg også at vurdering for karaktersetting vet vi svært svagt ivaretatt i lærerutdanningene, fortsatt og i praksis. Det på tide å ta i bruk det utnyttede potensialet som finnes i lærerutdanningen. Da kan vi kanskje tenke sensusskolering. Og med det så har jeg tenkt å avslutte. Takk. Jeg ønsker jeg velkommen igjen til denne del 2 av vår faglige frokost. Vi har igjen et innlegg, og det den eneste personen denne uken som har fått lov å delta både i webinaret og på faglig frokost. Det vi veldig glad for. Jeg gir ordet til Sissel Skillinghaug, divisjonsdirektør for læring og vurdering i Utdanningsdirektoratet, og var også med i eksamensgruppa som cirka akkurat 2 år tilbake, hvor vi hadde vår siste møte. Vær så god. Tusen takk. Også den gangen så ble vi slukt av alt som skjedde, for vi hadde jo planlagt publisering av rapporter. Vi skulle ha frokostseminarer og webinarer, og det skulle skje ganske mye til de rapportene i mars 2020. Og det vet vi at det var ikke sånn det ble. Nå har vi fått beslutningen for denne vårens eksamen med denne frokosten. Det handler jo om eksamen mer generelt. Og jeg var litt opptatt av at vi snakket sammen i forkant at vi må ikke la den anledningen gå fra oss, fordi diskusjonen om eksamen våren 2022, den går helt uavhengig av hva som skjer her i dag. Så vi må bruke denne anledningen. Starte litt med formålet med eksamen, og alle som satt i eksamensgruppa vet at det diskuterte vi mye. Og det kom opp igjen, gang på gang. Hva egentlig formålet med eksamen? Sigrid var litt inne på det, hun snakket om vitnemål og karakterer på vitnemål også, ikke sant? Fordi den eksamen har flere roller som jeg kommer litt tilbake til. Men fra opplæringens side, og i sånn som det nedfelt i forskriften, så det et veldig avgrenset formål for eksamen. Og det handler om at sluttvurderingen skal gi eleven mulighet til å vise kompetansen sin, og at eksamen og eksamenskarakteren uttrykker det du gjorde den dagen. Så har eksamen noen roller i tillegg, og det var sånn vi valgte å dele det inn i eksamensgruppa. Vi skal dokumentere kompetansen til eleven, som henger for så vidt sammen med formålet. Men det også en del av grunnlaget til opptak til videre studier, som en veldig formell rolle som eksamen har. Og så har den også ofte, og det ser man jo også i diskusjonen om eksamen for våren, ikke sant? At det profesjonsfellesskapet som også Tine var inne på, at det har en viktig rolle i å på en måte være med på å styrke det. Men det, tenker jeg, det en mer uformell rolle for så vidt. Og den viktig å være litt ryddig på, fordi at tross alt, eksamen et enkeltvedtak for eleven. Og da kan det ikke først og fremst handle om profesjonsutvikling, selv om det fint om det kan brukes til det også. Så jobber vi jo med å endre eksamen, og liksom veldig kort oppsummert, jeg skal gå litt mer sånn inn på det etterhvert, liksom 3 ting som det handler om. Først og fremst og aller viktigst, fagfornyelsen. Vi har nye læreplaner som har et annet kompetansebegrep, som har litt andre typer kompetansemål.
og rett og slett, vi må endre eksamen for å være mer i tråd med det vi prøver å få til der. Så har vi et kunnskapsgrunnlag som viser et behov for fornyelse. For oss var eksamensgruppas arbeid veldig, veldig nyttig, fordi vi fikk dokumentert godt noen av de utfordringene som vi vet eksamen har, langs flere kvalitetsdimensjoner egentlig, som Sigrid var inne på, og så er det også noen spenninger mellom de, som jeg også skal si litt mer om etter hvert. Og så har vi også en ny gjennomføringsløsning, en digital løsning, og det er en del av rammene. Det kan høres trivielt ut, men det, ikke sant, den gir noen muligheter, men den setter også noen begrensninger og noen rammer. Tidligere så har vi i Norge hatt egenutviklede systemer hvor vi liksom kan bestille litt hva er det vi egentlig trenger å passe for oss, og så har vi på en måte fått utviklet det. Samtidig så er det er egentlig ikke, du får ikke et godt nok system, så nå har vi valgt å kjøpe et system som veldig mange andre land også bruker. Men det betyr at de behovene vi har og ønsker å på en måte ha på eksamen, da bør vi egentlig ha litt som andre land, for da går vi inn i en produktkostsømmedi, og så får vi et mye mer robust system som åpner opp for en del sånne type muligheter. Men det er en annen måte å jobbe på, og det betyr også at kan ikke putte inn enkelt nye ønsker på akkurat hvordan eksamen skal være. Så den første begrunnelsen, fagfornyelsen. Vi har et veldig solid kunnskapsgrunnlag for fagfornyelsen og for de endringene som ble gjort der. Og det handler om hva vi vet er god læring, blant annet. Og vi vet at en opplæring som er praktisk, variert og som oppleves relevant for elevene i alle fag, er sentralt. Vi vet også at for at elever skal lære godt, så må de være aktivt og medvirkende i sin egen opplæring. Og skal vi få til det, så må vurderingsformene henge på, inklusive eksamen. Og det betyr at vi må gjøre endringer. Dette her er gjenkjennelig for de som satt i eksamensgruppa, fordi man kan oppsummere liksom kunnskapsgrunnlaget liksom i fire dimensjoner. Sigrid var inne på disse. Pålitelighet og håndterbarhet, gyldighet og rettferdighet, liksom, i tråd med læreplanen. Men likevel må vi kunne stole på at sensorene gjør ganske like vurderinger. På de to dimensjonene nå, så er det kjempediskusjoner i en del fag. Endringer i norsk eksamen, endringer i samfunnsfagseksamener, som har hatt lang tradisjon med store, få åpne oppgaver, som mange vil mene legger til rette for å kunne vise dybdelæring slik man har forsøkt å stimulere i opplæring, stimulere til kreativitet og til liksom, egen initiativ og vise kompetanse helhetlig. Samtidig så vet vi at det er i de fagene vi strever mest med å ha et godt nok sensorsamsvar. Her, ikke sant, det trekker litt i ulike retninger. Vi vet at i noen fag, sånn som på matematikk, så har vi et veldig, veldig godt sensorsansvar, men vi tror heller ikke sant, der vet vi at vi prøver ikke godt nok, i hvert fall ikke de nye dimensjonene i matematikklæreplanen, som legger mye mer vekt på det å være utforskende, det at elevene skal på en måte kunne beskrive problemene selv, og så videre. For da er man mye mer i noe som er litt vanskeligere å vurdere. Du får ikke like tydelige kriterier. Og det skal være rettferdig. I Norge så er det jo sånn at skolene har ganske stor frihet i hvordan de velger å organisere og gjennomføre opplæringen sin, mens sentraleksamen er lik for alle. Og det må man ta høyde for da, når du skal lage eksamensoppgaver, og det er ikke gitt hvordan man gjør det på en måte som da skal være rettferdig for alle. En sånn diskusjon som kan illustrere det litt, er jo bruken av hjelpemidler, for eksempel. Der har vi hatt lenge alle hjelpemidler tillatt, noen steder også internett. Og så vil det være ulikt hva elevene er vant med. Ikke sant? Det er jo ikke et poeng nødvendigvis å komme med innmari mange hjelpemidler til eksamen, for du har bare 5 timer på deg, og du har ganske mye å gjøre. Men vi må legge til rette for at du kan gjøre det du har lært og vært vant til, sånn at de kjenner igjen sin egen opplæring inn i eksamen. Men det er også litt sånn at det er et spenn der i den rettferdigheten da. Og den siste, som er liksom den kjedelige, men som alle vi som har en eller annen type ansvar for at det faktisk lar seg gjennomføre, er håndterbarheten. Det er et enormt rigg, og det må vi ta hensyn til. Det er veldig, veldig mange involvert på mange nivåer
som skal gjennomføre eksamen, og det må fungere på den måten. Det er også en grunn til å digitalisere. Det er mer sikkert, og det er mer effektivt, og hvis det er løst godt, så er det også mer lettfattelig på alle nivåer hvordan man gjennomfører. Dette her er et bilde som illustrerer akkurat det med håndterbarhet. Hvor mange som jobber på ulike forvaltningsnivåer. Og den mest interessante er liksom kanskje de fire nederste linjene. Da. 260 000 gjennomføringer på et år. Det er stort. Vi har 3,5 tusen sensorer. Det er 4,5 tusen skoleadministratorer. 1100 administratorer på kommunen, fylkeskommunene. Og det skal, ikke sant, fungere på bestemte datoer på bestemte klokkeslett. Så det rammer ganske kraftig inn alt andre vi ønsker å gjøre. Og også for så vidt en illustrasjon på den beslutningen som kom i dag, hvor man har diskutert ulike mellomløsninger. Fordi man kan også si at dette er en slags spagettigryte, og hvis du drar i noe, så rører du på veldig mye annet samtidig. Så vi forsøker å jobbe nå mer i tråd med det kunnskapsgrunnlaget og i måten vi endrer eksamen på, både liksom hva vi forsøker å få til, men også i selve arbeidsmåtene. Vi har begynt å prøve ut eksamener på elever. Det er, vi gjør noen veldig interessante funn med det. Vi finner ut at oppgaver vi trodde var vanskelig, kanskje ikke viser seg å være det, og omvendt. Og det gjelder også selve gjennomføringen, ikke sant? Det tekniske. Ting man tror at er veldig krevende for elevene å håndtere, håndterer de veldig fint, og andre ting som vi tror er enkelt, går ikke like greit. Så det er veldig verdifullt for oss. Samtidig så har vi spørringer ut med de oppgavene vi publiserer for å få tilbake fra alle de som bruker eksamen på en eller annen måte, både elever og lærere. Og vi jobber ganske mye med sensorskoleringer og det å utvikle vurderingskriterier og tolkningsfellesskap og forsøker å snu litt om på hvordan vi har jobbet med det, for vi ser at det å ha det så mye etterkant av eksamen ikke gir de resultatene som vi kanskje ønsker oss. Og til tross for det, så er dette bare en slags illustrasjon av at selv om vi prøvde ut, selv om vi fikk tilbakemeldinger, og vi justerte, og vi gjorde en god del, så er det noe med at det er ikke sikkert det treffer likevel. Og med eksamen i matematikk så ble det mye motstand som gjorde at vi til slutt måtte si at, vet du hva, vi må utsette et år. Vi kan ikke gjennomføre disse endringene, det er ikke modent, vi er ikke tilstrekkelig enige i denne sektoren om hva som er en god eksamen i matematikk. Det betyr ikke sant, den der iterative at du går liksom gjennom hele og tror at du er liksom på vei, så ser du nei, vi må ta seg tilbake, og så må vi gå hele runden på nytt igjen og gjøre det på en annen måte. Så den er utsatt ett år, den endringen. Vi satte ned, også alle partene fikk mulighet til å utnevne egne fagpersoner som sitter i en gruppe nå og utvikler konseptoppgaver. Og så har vi både en funksjonell og teknisk utredning på hjelpemiddelspørsmålet, fordi den er faktisk ganske krevende i et digitalt system. Og så er det noe, vi har jo todelt eksamen i dag, ja det har vi, men den som er uten hjelpemiddel går fortsatt på papir, og det bør vi ikke fortsette med. Så litt, hvis vi skal summere opp da noen av de punktene som hva vi på en måte forsøker å gjøre på kort og lang sikt, så er det jo ikke sant, det umiddelbare i å fornye etter nye læreplaner. Vi må forholde oss til den gjennomføringsløsningen våre. Vi har laget rammeverk, og vi holder på kompetansepakker om vurdering. På mellomlang sikt, utprøvinger og forsøk på eksamen. Skulle ønske vi hadde kommet litt lenger på det, men det har ikke vært tiden de to siste årene for å sette i gang forsøk i denne sektoren. Så det ligger litt på vent. Vi utreder endringsbehov i programfagene. Vi forsøker å berede grunnen for en standpunktsatsing nettopp for å liksom, få fram noe av det som Tine snakket om, liksom, i balansen mellom eksamen og standpunkt og hvordan de to skal fylle hverandre ut. Det er på gang en evaluering av fag- og svenneprøve, og vi har et oppdragsbrev om praksiskandidatordningen. På lang sikt så ønsker vi oss et forskningsoppdrag, og det var kanskje noe av det eksamensgruppa tydeligst understreket, den manglende forskningsmessige kunnskapen vi har om eksamen i Norge.
Og vi ser på evaluering av tidlig trinn, og da får vi forhåpentligvis også erfaringer fra den standpunktsatsingen som vi da har kommet litt mer med, som vil gi oss ny kunnskap til hvordan vi gjør nye endringer. Og tanken jo at langsiktige løsninger skal vi ha noen andre ting enn vi har, og flere former enn vi har i dag. Så de tingene som er litt på blokka hos oss, er jo et forsøk med vurdering av orden og oppførsel uten karakterer. En utprøving av alternativer til dagens trekkordning, som jo, det var veldig fint å ha med Sigrid, som kom fra, ikke fra det norske systemet, og som var litt sånn, rett og slett litt sjokkert over at vi hadde en sånn ordning, fordi det, vi som har levd i det, og vokst opp i det, og jobbet med det senere, synes det, liksom, det er bare sånn det er. Men det å liksom få noen som sier, hva i all verden er dette? Det var, ja, men det setter i gang ganske mange liksom, tanker som man kanskje ikke har tenkt helt ut like tidligere, da, selv om det liksom har vært problematiseringer og sånt av det, så ikke like mye. Utprøving av en langtidsoppgave, det også veldig tydelig fra eksamensgruppa, et forslag om et arbeid som strekker seg over lengre tid. Det veldig vanlig i mange land å ha det. Det har vi ikke, og det kan jo selvfølgelig også ha med at vi har da, 80% standpunkt, så man har jo mye langtidsarbeid. Men kanskje kunne man se på om det er noe som kan forenes litt mellom det standpunkt og eksamen. Ja, jeg stopper der. Takk. Da er det et litt sceneskifte, og vi rigger dette bordet enkelt den veien. Og de som skal stå her er blitt instruert om hvordan de skal gjøre det, og med det så gir jeg ordet over til Inga Bostad. Tusen takk. Hei alle sammen. Jeg heter da Inga Bostad, og jeg er leder av det som heter NORED, et forskningsprosjekt om den nordiske utdanningsmodellen, eller modellene, hvor Sverre Tveit da er postdoktor blant annet. Og jeg er veldig glad for at vi fikk lov til å arrangere dette sammen med dere i FIKS, og ha denne faglige frokosten her. Og det var jo veldig aktuelt i dag, da. Så det plaffet jo helt perfekt. Jeg håper alle, eller mange av dere, har fått med seg seminaret. Jeg så det streamet, og den podcasten, som jeg synes også var veldig fin. Nå skal vi ha en liten samtale, så hvis dere kan komme opp, hvis Sigrid og Linn kan stå der for eksempel, og så kan Sissel og Sverre stå der, så skal jeg stå litt på siden. Og alle fire skal delta i en samtale frem til klokka 10. Jeg kan godt stå der borte. Det går helt fint. Den nordiske utdanningsmodellen, det er jo da et fire pilarprosjekt som handler om blant annet om kunnskapssyn, det handler om lærerrollen i Norge, det handler om fag og fagrekker, og det handler om reformer. Og jeg tenker at det er veldig fint nå å få anledning til å se på eksamen og vurdering i et litt større perspektiv. Det har vært snakket om formålet med eksamen. Jeg ledet jo det formålet med opplæringen i sin tid, og skrev ny opplæringslov, og det var jo veldig morsomt. Og jeg tenker jo på det når jeg hører dere snakke nå, at den store paraplyen er jo opplæringsloven, som på en måte er i toppen av hierarkiet av lover og regler og bestemmelser. Og nå er det jo selvfølgelig veldig aktuelt med fagfornyelsen. Da vi står litt nærmere. Sånn, ja. Ja, ikke sant? Ja, for vi streamer jo fortsatt. Ja, det er veldig bra. Ja, så vi skal ha en liten samtale her, og så skal jeg da, jeg er jo professor i filosofi på pedagogikk, så jeg skal få lov til å åpne med et veldig kort sitat av en filosof, Nietzsche, som visst nok har sagt at det finnes ikke fakta, bare tolkninger. Og det er jo da en måte å se det på. Det er ikke sikkert vi er enige i det nødvendigvis. Men jeg har lyst til å begynne med deg, Sigrid. Og dere skal få lov til å kommentere på hverandre. Og dere kan også stille spørsmål. Dere kan kanskje skrive i chatten, det vet jeg ikke. Men i hvert fall dere som er her nå, kan bare rekke opp hånda. Jeg tenker litt på dette med eksamen og vurdering. Det vekker alltid et veldig stort engasjement. Og man kan jo lure litt på hvorfor det gjør det. Er det fordi det er en opplevelse, en veldig sånn sterk opplevelse av rettferdighet eller urett?
Eller er det andre grunner? Finnes det noen sånn ideell eksamensform, tenker du, at det gjør det? Nei, det jo veldig gode spørsmål, og for å begynne med det første, det har jeg lurt faktisk veldig mye på selv, fordi jeg ser ikke helt poenget å bruke all energi og all tid til diskusjon bare på eksamen, og ofte dreier det seg jo til og med bare på en eksamen, så men standpunkt er så viktig, og til syvende og sist viktigere enn eksamen. Så jeg tror det har noe med den opplevelsen å gjøre, for det den dagen det teller, fordi med standpunkt, da går det over lengre tid. Det faktisk også mer variert. Jeg tror at eleverne har en følelse at de kan vise kompetansen i sin bredde på en bedre måte enn på eksamen, som i alle fall frem til nå er litt begrenset når det gjelder formatet. Så jeg tror det er litt sånn, det er den dagen og begrenset med formatet, og i noen fag også begrenset med antall oppgaver. Så hvis du feiler med den ene store oppgaven, det er det skrudd. Så og finnes den ideelle eller ideale, det ideale eksamensformatet, det tror jeg faktisk ikke. Jeg synes det ideelle er å variere så mye som mulig. For, og det har noe med, ikke bare med pålitelighet, reliabilitet å gjøre, jeg synes det blir tematisert alt for mye, det har noe med validitet å gjøre. Du må dekke kompetanse i sin bredde, og så må du gi alle eleverne en sjanse å prestere. Vi vet fra forskning at jenter og gutter presterer på ulike formater. Vi vet at lavt og høyt presterende elever presterer ulikt på ulike formater. Så det, vi må ta hensyn til det, at alle har en sjanse å vise sin kompetanse. Variasjon er jo da et stikkord, kanskje også likebehandling til en viss grad også. Og så, i går så hadde jeg bachelorstudenter her på Universitetet i Oslo for første gang et kurs, og det de spurte om var, hva skal vi på muntlig eksamen, og hvordan foregår muntlig eksamen, skal vi trekke? Og så sa jeg, nei, på universitetet trekker vi ikke, men jeg pleier å gjøre det sånn at dere får begynne med å snakke om noe dere er interessert i. Dere kan velge dere en artikkel fra pensum. Og hvis vi går over til deg, Sissel, så ble det sagt litt på podcasten av Sverre, at kanskje er det litt sånn at vi gjør det sånn som vi alltid har gjort det. Og du snakket om at du hadde kommet inn også, Sigrid, med litt sånn frisk blikk på er det mulig å gjøre det på en litt annen måte. Dette med å trekke var et eksempel, men det finnes andre eksempler. Og at vi kanskje har fortsatt litt i samme gate. Samtidig synes jeg det du sa nå virker som om dere er virkelig i sving med å endre og fornye eksamen. Hva tenker du om at vi gjør det sånn som vi har gjort, at det er en sånn kultur rundt eksamen og vurdering? Ja, eksamen, det er litt sånn at det som kommer til eksamen, som også Tine snakket om, det er litt sånn sant. Og dermed så er det også ganske krevende å endre på det, fordi det er ikke umiddelbart sant, selv om vi vet, vi kan ha veldig gode grunner for å ønske å gjøre de endringene vi gjør. Men og det ser vi jo, ikke sant, diskusjonen om matematikkeksamen for eksempel. Vi vet jo at det er noen ting vi trenger å adressere der. Vi vet at mange av de endringene vi gjør er fornuftige. Og så ser vi samtidig at det likevel ikke oppleves sånn av i hvert fall deler av den profesjonen som skal ta imot, og også til dels i UH, ikke sant, som skal ta imot disse som studenter etterpå, som er veldig opptatt av hva er det de faktisk har prøvd i til eksamen. Og da er vi også litt sånn, den er ganske interessant fordi den illustrerer veldig godt liksom det der diskusjonen mellom hva er på en måte en del av standpunktvurdering, og hva kan eksamen løse. Og jeg tenker, jeg har jobbet med eksamen i mange år og synes egentlig det er veldig gøy og veldig viktig. Men jeg tenker, vi må ikke tenke at eksamen kan løse alle utfordringene i opplæringen eller ta seg av alt man ikke har fått til gjennom 10 år. Da. For det er da eksamen kommer for aller første gang. Så ja, men jeg opplever jo absolutt at vi er i sving. Det skjer veldig mye på dette feltet. Og så er det jo litt sånn spenningsmoment nå, i og med at vi da har fått avlyst eksamener såpass mange ganger, så er det jo mange ting vi ikke har ordentlig fått prøvd ut. Så jeg vet jo det er også de som sitter og er litt lei seg i dag, fordi at det er noen ting vi ikke får
gjort da denne våren som vi hadde sett frem til å gjøre, ikke sant? Blant annet å gjennomføre eksamener etter nye læreplaner i ny løsning for 10. trinn for VG1 og VG2. Så spenningen blir liksom enda høyere til dette gangen. Du enig at vi har et sånt tidsvindu nå kanskje til å fornye eksamen, som det har vært sagt tidligere denne uken her også? Altså, jeg tenker at det tidsvindu handler om nye læreplaner. Mer enn at eksamen har blitt avlyst. Men jeg kan se at sånn, i diskusjonen i offentligheten så kan det gi et annet rom da, for å diskutere hva eksamen er og skal være. Fordi man, det kanskje flere som vil sette spørsmålstegn med liksom, hva er det vi egentlig gjør og hva er eksamen for oss i sluttvurderingssystemet. Vi jo veldig glad for at du sa at vi trenger mer forskning. Så det gleder vi oss til, den utlysningen, når den kommer. Og Tine, du har jo snakket med lærere, blant annet på ungdomstrinnet, som du er veldig interessant fortalt om her nå. Og jeg tenker at her er det jo forskerblikket på veldig mange av dere her. Men hva er det man ikke ser når man har forskerblikket? Den jeg savner her i dag er jo en elev. Hvor er eleven? Eller studenten? Og det tenkte jeg litt på når dere snakket også. Det kom jo inn selvfølgelig gjennom elevorganisasjonen og så videre, men tenker du over hva man ikke ser når man har dette forskerblikket og vurdering og eksamen? Ja, det er jeg veldig glad for at du spør om. Altså, vi har faktisk snakket med elever, i videregående særlig, og vi har ganske omfattende data på elevenes perspektiv på det, og det finnes en del ganske vanskelig ordet, såre fortellinger om eksamen. Det finnes fortellinger om eksamen som fryktelig, fryktelig spennende og meningsfull aktivitet. Det finnes også fortellinger om eksamen sett i forhold til standpunkt, der standpunkt er noe man kan være medvirkende i forhold til, og som jeg synes er veldig interessant, og kanskje i enda større grad enn tidligere. Altså, kunnskapsløftet har lagt vekt på medvirkning, og det å faktisk kunne ta opp med læreren sin at du, denne uka har jeg 3 prøver i andre fag, så jeg klarer ikke den 4. prøven. Kan jeg få utsatt den? Eller den prøven jeg hadde nå funket veldig dårlig, for jeg har vært oppe i natt med kjærlighetssorg. Så har man faktisk en reell samtale med læreren sin om det, og hvor læreren sier, ok, da tar vi den om 2 uker, eller vi tar den neste uke eller på en eller annen måte. Og det gir standpunkten en styrke, tenker jeg, at det faktisk går an å ha elevmedvirkning rundt det. Eksamen skiller seg jo nettopp fra det, og er denne store, litt skumle finalen for et ganske langt skoleliv. Og derfor så tror jeg også vi uttrykker for eksempel sånne ting som moderne begreper, da, angst, stress, depresjon, knyttet til eksamen. Og jeg vet ikke om det er sånne eksamener vi vil ha. Og jeg tror kanskje nettopp at det å sette enda større fokus på elevenes opplevelse, kanskje sammen med lærerne, og hvordan de virker inn på deres skoleliv, er også et sted å grave videre. Det som jeg kan se på som et lite paradoks, eller i hvert fall en spenning, det er jo det at samfunnet har jo endret seg til at det blir veldig mye sånn reality, fremvisning, at det er mye, mye forventninger, og de også øver seg veldig å prestere ved å stå foran klassen og så videre. Samtidig som om det virker som det er mer angst og uro knyttet til å prestere. Det der henger nok litt sånn, det er noe sånn komplisert sammenheng der. Men det har kanskje gjort at man blir enda mer oppmerksom på denne sluttvurderingen da. Ikke det formative, men mer det summative da, denne sluttvurderingen. Har du gjort noen forskning på det? Altså, vi har ikke, eller jeg har ikke vært direkte involvert i forskning som for eksempel diskuterer eller har undersøkt spesielt elevers stress eller psykisk situasjon knyttet til eksamen. Men det er andre som har gjort det. Og vi vet jo at disse prøvesituasjonene slår inn i livet deres. Men den er flersidig, og det vil jeg understreke, fordi vi vet, og Sissel var kanskje litt inne på det, det er elever i dag som er skikkelig deppa fordi det ikke blir eksamen. Altså, dette er flersidig tematikk. Det er de som har sett fram til å få vise fram
hva de faktisk har jobbet med, og hvor de føler at de her har de noe å levere. Og det kanskje dette elevmangfoldet vi også må ta litt høyde for, når vi snakker om hvilke eksamensformer vi bør ha med oss. Og for å ta en litt personlig sak, så har jeg en 18-åring hjemme i dag som sier at «Søren, nå får jeg ikke øvd meg». Hun går i andre klasse 4-årene. «Jeg har ikke opplevd noen eksamen», hun hadde lekt på ungdomsskolen. «Jeg får ikke øvd meg. Hvordan skal jeg fikse dette i fremtiden?» Som også er en bekymring da. Ja, det er veldig fint at du sier, og jeg tenker at det er denne den frem- og tilbakegangen da, mellom å integrere eksamen som en del av undervisningen, og samtidig ha kompetansemål som til en viss grad er ganske valide, og man kan, vi som sitter og tar imot vet jo det, at vi ønsker jo selvfølgelig at de som kommer til høyere utdanning har fått grundig og god opplæring og har den kompetansen de trenger. Sverre, det er jo veldig fristende å se et lite blikk på det nordiske. Fordi du snakket litt om USA og Norge, men vi vet jo at det er både fellestrekk, men også forskjeller mellom de nordiske land når det gjelder tillit til eksamensordninger og eksamenssystemer. Sverige og Danmark, du har sett litt på det. Kan du si litt kort om det? Det kan jeg gjerne gjøre. Norge er jo opprinnelig... Skal jeg bruke den i stedet? Norge er jo litt ulikt Sverige. Du skulle si opprinnelig dansk, ja. Ja, men vi er jo opprinnelig dansk i eksamenssystemet sammenheng, altså. Så vi har en tysk tradisjon som igjen har liksom blitt en del av det norske utdanningssystemet gjennom at vi var en del av Danmark. Så, og både Norge, Sverige og Danmark hadde mye til felles i eksamensordninger. Men i Sverige så gikk man bort fra det eksamenssystemet vi kjenner i Norge i dag, på 60-tallet, og erstattet det med en form for det de kaller da nasjonelle prov, som ikke må sammenlignes med nasjonale prøver i Norge, men kaller det eksamensprøver som en del av grunnlaget for standpunktvurderingen. Og det er mye diskusjon rundt det. De har en litt mer sånn, hentet litt mer påvirkning fra psykometriske perspektiver og en mer sånn litt mer kvantitativ orientering, men samtidig beholdt denne, at det er læreren som vurderer, og ikke en ekstern vurdering. Da. Så det, vi har noen fellestrekk også. Det som er et sånt, en slående forskjell, synes jeg, mellom eller som, kan si, den nordiske tradisjonen i stort, og en del land som baserer seg mer på eksterne prøver, da. Det er at vi har tillit til profesjonen i ulik grad, kan man si, men det hviler på det. Og så er det sensur er jo en sosial prosess, det er en forhandling, en tolkning som du innleder med. Det er to tolkninger som møtes, og så blir man enig hvis du har to sensorer. Da. Det er jo i ferd med å ryke litt i høyere utdanning, det bekymrer meg litt for øvrig. Så det er alltid en forhandling, og det hviler jo da på at konstruktivistisk kunnskapssyn om at kunnskap er konstruert, og det er alltid en forhandling om å forstå hva kompetanse har denne eleven. Mens hvis du har eksterne prøver, så hviler de også på konstruktivistisk kunnskapssyn. Der piloterer man og tester ut, som Sigrid snakket om, items som liksom som er valide i forhold til å kaste bort alle items som ikke er presise i og som man ikke klarer å bli enig om da. Men det er liksom en samhandling da som er veldig sentral i den nordiske tradisjonen og den norske tradisjonen for vurdering. Og det som Tine blant annet snakket om, så er jo det alle disse møtene mellom lærere i rollen som sensor som feeder liksom inn i standpunktvurderingen og gir på en måte styrker standpunktvurderingen. Så bare for å legge til, så har Sigrid gledet seg veldig over å kunne snakke litt om standpunkt. For dette var jo et sånn
en verkebyll i eksamensgruppa som, som Sigrid ledet på en eksemplarisk måte, komme fra en litt annen kultur og liksom få grep på, på det norske. Selv om du har bodd her i mange år, så, så er det jo mye man skal, det er mye taus kunnskap. Men vi hadde liksom ikke egentlig mandat til å se på standpunkt i noe særlig grad. Og vi smilte vel litt over det, fordi det griper så inn i hverandre som, som vi har snakket om. Så derfor er det liksom standpunkt overmodent egentlig for å utredes nærmere. Det kan jo være et innspill til direktoratet. Jeg var sensor i mange år på Universitetet i Tromsø, og sammen med en annen, og da hadde vi rett med tallkarakterer 2, 4, 2, 5, 2, 6. Og vi endte opp flere år på rad med samme, akkurat samme desimal, og da fikk vi beskjed om at det, det gikk ikke lenger. Vi måtte finne en annen medsensor, for vi var for like. Og det kan jo selvfølgelig også være et problem, altså at man er inne i en kultur da, hvor det er veldig likt. Men bare et spørsmål til, Sverre. Hvis du skulle gi et råd, for eksempel til direktoratet, hva vi kan lære av de andre nordiske land, da? For det er jo sikkert noe vi kan lære av de også. Har du noen tips der? Du har jo vært med på et prosjekt som heter Going Gradeless. Altså, jeg vet ikke hvor alvorlig det må tas i bokstavlig forstand. Altså, kan vi klare oss uten karakterer, for eksempel? Ja, nå tror jeg vel vi er vel de som holder mest fast ved Norge, tror jeg, den å ha lite karakterer. I Sverige har de begynt på lavere trinn, fjerde og femte trinn også. Jeg tror egentlig jeg vil snu på det spørsmålet og si at jeg tror ikke vi skal lære så mye av andre. Jeg tror vi skal stå trygt i hva vi, vår tradisjon, og jobbe med den, og vi skal... sier det litt tabloid, da. Vi skal i hvert fall ikke se til USA. Vi bør heller se til Tyskland, som har en tradisjon som er mer til felles med oss. Det er jo et problem i forskningen, da, at vi baserer oss veldig mye på engelskspråklig litteratur, selvfølgelig, og formidling, men også veldig stor påvirkning fra, fra liksom forskningsprosjekter og undersøkelser i USA. Så jeg vil si at vi heller bør stå mer i vår tradisjon, og se etter hva som ligner på oss når vi skal hente ideer. Og i forhold til dette med going gradeless, så er jo min opplevelse så langt i det prosjektet, vi arbeider nå ute på flere skoler i hele landet, og ser på sånn karakterdempa, eller redusert karakterbruk, som man kaller det, i videregående skoler. Og det er jo opplagt at et av temaene er jo det som dere, du og Tine, snakket om i sted, i forhold til stress, dette prestasjonsjaget, og at det tar fokus bort fra læringen, som er en viktig motivasjon som mange holder frem da. For noen år siden så jobbet jeg i universitetsledelsen, og da fikk vi besøk fra Hong Kong universitetet, og de hadde et spørsmål til oss, og det var: hvordan får dere elever til å stille kritiske spørsmål, hvordan klarer dere liksom å skape, dette var jo på høyere nivå da. Fordi der var tradisjonen at det var en veldig sånn, de kalte vomiting up teaching, altså at det var liksom bare å spy opp igjen det læreren sa, så den der vomiting up er jo ikke noe bra. Sigrid, nå skal vi se hvor mye klokken, den er 10 på. Du ledet jo eksamensgruppa, og dere er jo, var jo alle med der, og nå har dere liksom, nå kan dere blomstre her, dere fikk aldri liksom fram alt de sto for. Hva tenker du er det viktigste du har med deg fra det utvalget, som er viktig å si i dag? Å ja, det skal jeg veldig gjerne gjøre. Fordi for meg var det litt skummelt å gå inn i den oppgaven for noen fra et annet land, og en som er spesialisert på målingsperspektivet. Og så jeg skal snakke med alle kollegaer fra andre paradigmer, og med organisasjonene, faktisk. Jeg synes det var utrolig skummelt i forkant, men jeg synes det var så utrolig morsomt. Og jeg lærte veldig mye av organisasjonene, og lærte særlig at det er ikke enkelt å finne gode løsninger på alt, fordi noen ganger, hvis vi var veldig uenige, kom det med utrolig gode argumenter
og jeg var så imponert over fagkunnskapet til organisasjonene. Det var veldig lite ideologi i den diskusjonen. De kom med veldig gode faglige argumenter, og jeg elsket møtene våre, og det har jeg tatt med meg nå i hele tiden, at å stole på organisasjonens fagkunnskap, det er et godt grep. Det er jo en del av den nordiske utdanningsmodellen, så det er veldig fint at du sa det. Tine, synes du det er noe som du mener burde vært tatt videre fra eksamensgruppa, når du ser litt sånn tilbake i tid? Altså, jeg tenker vel særlig nettopp på, for så vidt det Sigrid sier, og også Sverre understreker, altså at vi har faktisk et ganske godt system for vurdering. Altså formell summativ vurdering i Norge. Nettopp fordi det består av ulike bestanddeler og de variasjonene. Og at eksamensgruppa faktisk, selv om det ikke lå i mandatet, strekker seg og tillater seg å peke på helheten i systemet og den styrken som den norske modellen faktisk har. Der det både er plass til ganske strenge måleteoretiske ganske streng måleteoretisk tenkning, men også et tydelig profesjonsperspektiv. For de er ikke nødvendigvis veldig lett å forene, men jeg mener at vi har et system hvor det lar seg gjøre, og nå handler det egentlig om å polere det enda bedre fram. Og det har eksamensgruppas arbeid lagt til rette for. Så bra. Tusen takk. Sissel, dere har jo et veldig stort mandat. Dere skal jo legge til rette for yrkesfag. Det er store forskjeller mellom utøvende fag i musikk, for eksempel, og matematikk. Dere skal prøve ut nå fagfornyelsen. Dybdelæring skal vises. Kompetansen skal testes og prøves. Og du snakket om behovet for forskning, men er det noe mer du tenker som var i eksamensgruppa som burde vært tatt opp igjen, og som du ser det nå? Jeg vil heller snu litt på det og tenke at det eksamensgruppa tok opp veldig mange ting som var veldig bra for oss. Både noe av det Sverre er inn på, liksom å få liksom, vi fikk også se at det er noe veldig bra i det norske systemet. Og jeg tror at det handler litt om den balansen mellom standpunkt og eksamen, at man på en måte både har en sånn sterk tro på og tillit til profesjonen, men at man har et eksternt element som også er med på å ivareta tilliten i det systemet, for den spenningen er ganske viktig. Så skapte det et rom for å diskutere behovet for å bruke mer psykometriske metoder også på eksamen, for det har det ikke vært noen tradisjon for, og ikke egentlig noen tro på i Norge. De første nasjonale prøvene hvor det ble tatt i bruk, alle de som på en eller annen måte var i kontakt med denne sektoren på det tidspunktet husker at det var veldig betent. Nå har vi andre typer diskusjoner om det, og at vi også har fått godt dokumentert for både departement, men også dere, at det er behov for mer forskningsbasert kunnskap om eksamen. Man har vært mye mer opptatt av den didaktiske praksisen og underveisvurderingen, men sluttvurderingen har liksom ikke vært like gøy å holde på med, tror jeg. Så det er alt for lite forskningsbasert kunnskap om det. Og så tenker jeg at systemet kommer jo aldri til å bli perfekt. Og litt sånn som jeg var inne på, at det var også kanskje en verdifull ting, at vi fikk løftet tydelig frem og dokumentert de spenningene, og at man må ta noen valg, ikke sant? Og så den mellom validitet og reliabilitet av og til, for eksempel, samtidig som det skal være håndterbart. Det finnes noen ideelle løsninger for eksamensgjennomføring, hvor man har mange typer ferdigheter man ønsker å prøve gjennom samme prøve, men det vil ikke la seg gjøre uten en veldig stor kostnad, ikke sant? Eller store praktiske utfordringer. Så det å liksom synliggjøre at det er spenninger, og at man må velge, og at det er systemet totalt sett som må være godt. Ikke eksamen alene, og ikke standpunkt alene, men at vi får til noe som til sammen virker godt. Flott. Sverre, hvis forskning handler jo om å stille spørsmål, eller lansere hypoteser, og prøve liksom å teste de ut, og så videre, hva er de viktige spørsmålene fremover nå å stille seg i forbindelse med fornying av eksamen? Er det noen sånn
noen hull, eller det noen, noen sånne spennende, vanskelige dilemmaer fremover? Ja, ikke om alle blir glad for dette forslaget, men, ja. Men Tine var inne på det. Jeg synes jo formålsdiskusjonen, den landet vi, kallet Forleby. Og det skjønner jeg. Man må ha et sånt, sånn er formålet nå, på en måte, som avklarer litt. Sånn gjør vi eksamen, og dette er funksjonen skal han. Men det er mye som mange har begynt å se på. Tina har presentert litt, og jeg har også jobbet litt med hva er formålet eller rollene til eksamen. Og dette, og grunnen til at jeg er så opptatt av at vi må ha en formålsavklaring, da, det er at det styrer jo da en forskning på hva er liksom, får vi det her til? Altså, fungerer det etter hensikten? Og da tenker jeg at det er så mye hensikter, eller så mye legitimitet eksamen har, som har sin bakgrunn egentlig i denne kompetansehevingen, tryggheten du får i å samarbeide med lærere på andre skoler. Og det er jo absolutt en del av systemet i dag, men det er liksom ikke helt avklart at det er ikke derfor vi bruker så mange 100 millioner på eksamen, egentlig. Det er fordi det skal være å måle elevenes sluttkompetanse. Så det tenker jeg at det bør borres mer i dag og se på disse formålene, og om de formålene oppfylles da. Mm. Det vi ikke har snakket så mye om, som har vært litt inne på dette med hjelpemidler og tilrettelagt undervisning, det er jo spesialpedagogikk. Og jeg er så vidt med på en ny skaping, nemlig høyere utdanning for utviklingshemmede. Og da tenker jeg vi kommer til å møte ganske mange av disse spørsmålene, veldig grunnleggende. Hva tester man og hvordan tester man? Dette er nybrottsarbeidet. Da er det egentlig bare 2 minutter igjen, men hvis noen har et veldig kort spørsmål, så tar vi det. De brenner inne med. Ja, flott. Ja, hvem vil svare på det? Skal, ja? Nei. Jeg tror at vi bør diskutere nettopp det du kanskje foreslår. Altså at det er på tide å diskutere hvordan de sammen kan spille sammen og ses sammen. Men jeg tror også det er en ganske kompleks diskusjon. Den gleder jeg meg til å delta i. Ja, ikke sant? Og da skal Sissel, du kan få siste ord. Vil du si noe om det? Hva du tror. Jeg er enig med Tine, og så kan jeg tilføre at det er også politiske vurderinger og beslutninger. Korrekt. Da tror jeg vi er omtrent på tiden. Jeg skal undervise kvart over, så det passer veldig fint. Tusen takk til Fix og Øystein og dere som er virtuelt til stede her, og takk til panelet. Hjertelig takk.